Tagning 1. Øystein I terrenget med X1. X1 18 diesel. Det vel? Ja. Det X1 X-Drive 18D står det her på vognkortet. Da du klar over dine oppgaver. Det tror vi straks får beskjed om, faktisk. Mm. Aller først så tar vi en sikkerhetskontroll av kjøretøyet. Da det egentlig bare å... Du har satt den I sport og skudd av systemet, ikke sant? Skal han tett ikke? Jeg prøvde på sport. Skal jeg skru alt? Ja, ja. Ja, du holdt på å holde den inne I 3 sekunder, og så står det deaktivert DC der, ja. Da du uten. Men på runde 2 og 3 og 4 og sånn, så kan du gjerne prøve å skru av og på, altså liksom, litt sånn på hva du ønsker. Okay. For å teste hvordan det faktisk fungerer på den forskjellige måten. Platekontakt fortsatt ikke lov. Nei, overraskende nok. men jeg ønsker jo også, jeg vet ikke om jeg sa det, men jeg ønsker at dere holder en fart på 15, det sa jeg, men jeg har ikke ønsker hørt. Også at dere ikke, sånn som I bånden av bakken. Se. Kan jeg se? Se, X-en heter det. Ja. Men, oi, hvor toppen liksom? Det her jo morsomt, nå ser jeg ingenting. Ja, ok, se. Ja. Mm. Det noe sak. Ja. Det funker ikke. Bruk hele senten da, sett den på 3. Og så svinger du ikke sånn. Nei, sånn. Åja. Nå. Nå, ja. Mhm. Hallo. Sånn. Hæ? Der du ligget, Tord. Hæ? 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 Hæ